Nå skal vi montere VL100 miniventilasjon, og det første vi begynner med da, det er å pakke opp esken og se at man har fått med alle delene. Så snur vi enheten rundt og tar opp montasjeplata. Da begynner vi med å finne senteret på veggen. I det tilfellet her mellom de to vinduene. Sånn. Og så måler vi oss ned fra det laveste punktet på taket. Og da skal det være minimum 64 mm fra tak og ned til toppen av plate. Der. Da har vi senter. Nå skal vi sette opp plata. Veldig viktig å holde under målet, og så kan du feste den i en skrue. Så er det viktig at man vater plata. Det skal jo se pent ut da. Fra det laveste punktet på taket, 6,4 cm. Minimum klaring ut til begge sider er 8,3 cm. Her er det god klaring. Nå skal vi bore hull gjennom veggen. Det jeg pleier å gjøre, jeg liker å legge meg på senter i hullet den veien, og samme i den veien, og samme i den siden her sånn. Senter i begge to. Da måler man til 7. Cirka 7. Cirka 10. Og cirka 10. Da blir avstand mellom de høla i det tilfellet her 26,5 cm. Minimumsavstand mellom de to. Du har litt å gå på inni her. Minimumsavstand er 20 cm. Og maksimumsavstand er 35. Det vil da si at du har litt å gå på hvis du skulle være uheldig å treffe en bærende konstruksjon i veggen. Så kan du slide røra litt til siden. Nå skal vi bore hull i veggen. Og da er det veldig viktig at du borer med en 5 graders helling. Men hvis du ser på de gjennomføringsrøra som følger med, så er de i 5 graders helling. Jeg fester den bare sånn, trer den under montasjeplata, da har du vinkelen. Det er den vinkelen du skal prøve i hvert fall da, å bore i. Med et senterbor først, det kan være lurt, gjennom hele veggen. For så å bore med hullsag til sist. Det er bra. Gjennomføringsrøret til velen passer bra til vegger inntil 30 cm. Skjær du plata, trer røret inn på plata, så sitter den. Der har du den. Hvis du har dypere vegg enn 30 cm, så følger det med et extenderrør som du skrur på det originale røret. Da har du vesentlig tjukkere vegg. Vi har litt tykkere vegg enn 30 cm, så da måtte jeg skjøte den med skjøterøret. Trer vi det inn. Det er perforert hull her. Jeg ville feste de med skruer. De følger dessverre ikke med eska, men å ha en liten neve med skruer tilgjengelig. Og skru de på alle fire. Nå skal jeg kun teipe rundt. Den teipen her sitter veldig godt. Aluminiumsteip. Det er viktig å få det tett. Du vil ha all lufta gjennom velen, ikke gjennom de hullene her. Det er veldig viktig å få det tett rundt her, så du får lufta gjennom ventilasjonsaggregatet, og ikke gi glipper og sprekker her. Da har man ut på utsiden av veggen. Disse rørene her er nå for lange. Kappe dem ca. 3,5 cm fra veggen og ut. Begge to. På med selve dekselet. Tres over røret. Jeg liker å bruke vater. Jeg legger vateret på her. Det skal jo se pent ut på utsiden nå. Så du får det rett. Der. Merke på toppen. Og merke bånd. Inn med den.
Og det som er viktig her, er at på de coveret her, så står det upper. Den skal da stå øverst. Det er for å få den riktige hellingen på røret her ute også. Skru forsiktig. Sånn. Det kan være litt vanskelig å få inn denne, for det er ganske grove gjenger her. Men finn sporet, sentrer den på røret og skru inn. Sånn. Her følger det med fire små skruer i en plastikkpose. Det er for å skru de vedderkovra på utsiden av ventilene. Inn med siste skruen, se over at det ser greit ut. Og det var det. I toppen på montasjeplata så er det to kroker hvor du skal hekte i to motspor som da er på selve ventilasjonsuniten. Du må få de til å passe, og så slipper du bare ventilasjonsuniten ned på de sporene. Så skal vi feste den. To skruer, en i hvert hjørne. Når maskinen er ny, og du pakker den ut av esken, så står den henderen her, det står close. Det vil da si at da kjører du omluft på lufta i rommet. Hvis du vil ha frisk luft inn, som du som regel vil, da setter du den i open. Slideren helt over til høyre. Da kjører den 100% frisk luft inn og drar 100% av kubikken ut igjen. Når man skal starte velen, så er det en tråd på venstre siden. Når man napper i den en gang, så starter man 100%, og så vifter i full hastighet. Napper man en gang til, så er det 50% eller halv hastighet. Napper man den tredje gangen, så stopper man hele velen. Det vil man jo også se i den grønne lampa, om man lyser eller ikke.